Her er vi på en utflukt til Romsdalen med en lokal guide, Kitty Persson. Og er du fornøyd med den andre, den kartleseren? Bjørn? Bjørn, ja. Bjørn er bra. Nei, Bjørn er best. Bjørn, ja. Oi. Svingefint, da ble det dritt ut igjen. Jeg er klart å hoppe her, ja. Ja. Da anbefaler jeg den venstre rampen, for det er over 80 kilo. Vær så god. Og 5. 4 er forsiktig nå. 800 meter rett ned.